What's that? Huh? What's that? Hvorfor du kjører den? Hæ? Ah? Hvorfor du kjører den? Jeg kan jo ringe en oppe til å slippe her. Ja, vet du hva vi gjør? Ja. Vi kjører opp mot Hysen. Vi kjører til vel til Mats som stopper der. Jeg skal kjøre der. Jeg kan kjøre. Bra. Vent, da.